Ulrikens speidergruppe tar turen til Nissegården i Lom for å ha sommerleir og lære om Jotunheimen. Så vi er da to bergensgrupper som har forflyttet oss fra Bergen, altså fra Vestlandet, til Jotunheimen. Så her er vi en uke og koser oss og gjør de tingene som Jotunheimen er veldig, eller som Jotunheimen kan tilby oss. Hva har dere gjort så langt denne uken? Vi har vært i grottene, oppe i Dommedalsgrottene. Og så var vi på Galdhøpiggen i går. Fantastisk fin tur. Hvor vi fikk, jeg tror det meste av vær kan tilby her om sommeren. Vi hadde vindstille og sol, vi hadde sludd, vi hadde snø, og vi hadde vind, og vi hadde vindstille. Så da var vi nesten 80 stykker på toppen. Kjempeflott. Så skal vi klatre parken og kose oss der oppe. Og i dag så har vi, som du hører i bakgrunnen, så har vi en sånn rolig dag her nede. Så temaet i dag, det er lokal mat og lokal kultur. Hva er det jeg skal lære av Jotunheimen egentlig? Mest skal vi besøke Jotunheimen. Vi skal besøke fjellene. Vi skal vise speiderne hva høyfjellet kan tilby. Og så vil vi gjerne vise de hva denne delen av landet har å by på, ikke minst sånn matmessig og turmessig. Vi har vært på grottetur og Galdhøpiggen. Og så har vi vært litt rundt her og bygget mange forskjellige gøy. Ja, og så har vi bygget de bordene. Mange forskjellige gøye ting. Hva var det du synes var artigst her i Jotunheimen da? Det var veldig gøy å gå på Galdhøpiggen. Ja. Og det var gøy å gå på grottetur. Og så nå på, i morgen så skal vi på Klatreparken. Og det blir veldig gøy. Jeg tror det blir det gøyeste. Ja. Hva har dere gjort her på Nissegården da? Vi har hoppet på trampoline. Vi har spilt stigespill. Vi har spilt sjakk. Vi har ryddet i teltet. Vi har sovet. Vi har bygget. Vi var oppe over veien her og hogget reier. Og så har vi bygget dette. Sånn at vi har gjort ganske mye forskjellig. Ja. Og satt opp telt. Ja. Og i morgen er det klatreparken da, eller? Ja. Det gleder dere til? Ja, ja, veldig. Veldig. Har du sett klatreparken vi har her da? Ja, ja, vi har vært her. Ja, men vi får ikke lov å være i den fordi vi er for mange. Ja. Men jeg har prøvd den før, og den er veldig gøy. Mange forskjellige gøye hinder og sånt. Ja. Er det første turen deres til Lom? Ja. Nei. Jeg har vært der en gang før. Ja. Ja. To ganger før. Noen har vært der før, og noen har ikke vært der før. Så, ja. Ja, hvordan har dagen i dag vært? Dagen i dag har vært kjempefin. Frem til nå så har vi hatt dagsaktiviteter som har vært ganske sånn fysiske. Altså grotte og Galdhøpiggen, og i dag har vi en litt sånn rolig dag her nede. Og speiderne trenger litt sånn tid. Fordi at det er ganske krevende for dem. Noen av dem er jo de er nede i 12 år. 12-16 år er de aller fleste. Og de må selv planlegge hvem som skal stå opp litt tidligere for å dekke på frokosten. De må selv finne ut hvordan de skal ha oppvaskevann klart når frokosten er ferdig. De må selv finne ut hvordan de skal holde pålegg og varen og sånn kalde, sånn at det går fint i sola. De må passe tiden, de må passe på at det er sånn fint å rydde i teltet. Hvis det begynner å regne, så må de ha... Så det er ganske sånn krevende å være på leir. Så i dag er en litt sånn rolig dag. Og temaet i dag, det er lokal mat og lokal kultur. Altså, det stenger mye lenger da. Stenger mye lenger, ikke sant? Ja. Så disse pyramidene,